Det blir som å late som det er mørk høst, sånn som det pleier å være når vi snakker om bøkene til Jan Mælund. Før vi begynner å snakke, gå inn i purra, som det heter, så vil Tønsberg låtskriver og sanger Martine Bjong spille Bob Dylan for oss. Shadows are falling, I've been here all day. It's too hot to sleep and time is running away. Feel like my soul has turned into steel. I still got the scars that the sun didn't heal. There's not even room enough to be anywhere. It's not dark yet, but it's getting there. Well, my sense of humanity is going down the drain. Behind every beautiful thing, there's been some kind oh, pain. She wrote me a letter and she wrote it so kind. She put down in writing what was on her mind. I just don't see why I should even care. It's not dark yet, but it's getting there. Well, I've been to London and I've been to gay Paris. I follow the river and I go to the sea. I've been too down to the bottom of a world full of lies. Ain't looking for nothing in anyone's eyes. Sometimes my burden is more than I can bear. It's not dark yet, but it's getting. Well, I was born here and I'll die here against my will. I know it looks like I'm moving, but I am standing still. Every nerve in my body is naked and numb. I can't even remember. I don't even hear the murmur of prayer. It's not dark yet, but it's getting there. It's not dark yet, but it's getting. Tusen takk skal du ha. Not dark yet. Men det begynner å bli mørkere. Det er passet dystopisk, og også noe som Sven Foyn sannsynligvis ville ha spilt i bilen sin. Ja, jeg tror det er han som har valgt den. Sannsynligvis er det han som har valgt den. Ja. Jeg heter altså Elisabeth Danielsen, og jeg jobber i Gyldendal. Og dette her er fjerde gang vi to skal snakke om Sven Foyns univers. Og vi er tilbake her på Big Ben. Det er jo en kjerne for mange av begivenhetene i bøkene dine.
Og denne gangen så er jo også innehaveren, Michael, eller Mikael. Han sitter der oppe. Han sitter der oppe. Han er jo også med i boka, på ordentlig, i den siste. Ja, nå er det virkelig. Så nå er det på ordentlig. Men før vi setter i gang og snakker skikkelig, så vil jeg gjerne gi ordet til Morten Moi, din redaktør gjennom snart 26 år, eller mer enn 26 år, fordi jeg tipper at han, at du leverte ting før. Der kommer han. Ja, hvor virker han da? Ja, god dag. Morten Moi heter jeg, altså. Jeg er redaktør i Gyldendal, og Jan og jeg har konspirert om Send for en skjebne sammen i 27 år omtrent. Husker du når du sendte inn det første manuset? Det var i forrige årtusen. Det var i forrige årtusen. Jeg kan si det sånn at Jan er en av de få personene jeg kan mobiltelefonnummeret til uten at det betyr at han hadde mobiltelefon før meg, og så betyr det at det nummeret har jeg ringt noen ganger. Ja, det er altså en liten rekord vi skal feire i dag. Med bok nummer 20 om Sven Foyn, så inntar han førsteplassen når det gjelder flest bøker i samme serie med norsk krimhelt blant nålevende forfattere. Sven Elvestad slår du vel aldri? Ja, det er sant. Det er takk. Og altså er det som sagt... Vi har rundet et kvart århundre og vel så det sammen, Jan og jeg, og det har vært en fornøyelse og en berikelse å stadig finne ut hvilke krumspring Jan klarer å sette Sven Foyn i, hva slags kniper han lager for ham. Jeg tror ikke jeg skal si så mye mer nå, men jeg overlater til Elisabeth og Jan å snakke videre, men det har vært en fornøyelse fra en til annen, og det tror jeg ikke Jan er nødvendigvis helt enig med meg hele veien. Jeg har sikkert mast fælt på han. Ja, altså, det var hyggelig å se deg her, Morten, men jeg må jo bare si at jeg blir alltid litt engstelig når jeg ser deg. Ja, sånn ser den altså ut. Gratulerer så mye. 20 stykk. Det er veldig mange bokstaver, og så er det noen kilo papir. Og hva var det vi regnet ut? 10.000 boksider? Ja, hvis jeg regner med en del short stories og en annen bok som ikke er Foyn, så tror jeg vi nærmer oss 10.000, ja. Jeg tenker jo da at alle disse årene som har gått, så har jeg veldig lyst å gå tilbake igjen til begynnelsen. Rett og slett til da du begynte å skrive. Vi har snakket litt om det før, men jeg synes at siden vi nå, dette er et jubileumsintervju, så synes jeg vi skal ta det en gang til. Til en reise til Afrika og et forsinket fly midt på 90-tallet en gang. Kan du fortelle litt om det? Ja, det var i og for seg ikke til Afrika, det var i Afrika. Altså, jeg havnet på en flyplass oppe i Nord-Zambia hvor det flyet gikk med min bagasje. Og neste fly skulle komme 7 dager etterpå. Hva var det du gjorde der nede? Jeg var jobbet for Norad og Danida, så jeg har jobbet på et universitet egentlig, men akkurat jeg var på et oppdrag for Norad, ja, stemmer det, sånn kortversjon, jeg intervjuet folk. Ja. Jo da, så der ble jeg sittende fast, og det var veldig lite å finne på, det var noen små hytter der, altså det var ikke Gardermoen akkurat, altså det kan jeg si dere. Det så ut som en middels fotballbane. Du satt på en flyplass? Ja, og det var noen, og i den hytta som jeg da måtte overnatte i og vente på at det kanskje kom et fly en gang, så var det en notisblokk faktisk, og en blyant. Blyant, ikke kulepenn. Og etter et par timer, så begynte jeg å tenke litt på hva jeg skulle finne på, og da fikk jeg faktisk den ideen at jeg skulle kanskje begynne å skrive på en krimroman. Altså, jeg vet jo at forfattere ljuger hele tiden. Det gjør jeg også, men ikke nå, ikke akkurat nå. Dette er rene sannheten, så jeg begynte faktisk å notere meg saker og ting, og da gikk tiden også, og etter hvert så hadde jeg skrevet ut blokken, og blyanten var knekket faktisk. Så jeg måtte sende noen av byens unger da, til nærmeste sjapp, og det var jo flere kilometer unna. Så fikk flere blokker, og så kom jo flyet etter ikke 7 dager, men 4 dager tror jeg, så da hadde jeg skrevet ganske mye. Ja. Da tenkte jeg at dette må jo bli bra, selvfølgelig. Dukket Sven Foyn opp allerede da? Ja. Ja da, jeg hadde et annet navn på han først faktisk, men... Hva var det?
Ja, nei, det var helt håpløst navn, altså jeg orker ikke si det engang. Jo, si det, si det, si det, si det. Skål. Skål. Nei, det var helt brukbart. Men så var jeg ute på en joggetur, så kom jeg over Sven Foyen. Jeg vet akkurat hvor jeg møtte han, ute på et kryss ute på Nøtterøy. Etter å ha løpt cirka 80 kilometer, så var han der. Så ble det det. Nei, så slo jeg meg ned, så hadde jeg fri litt fra jobben min da, fordi jeg hadde tjent inn noen penger til høyskolen, og så dro jeg ned til Arendal og leide et lite hus ute i Galtesundet. Og da hadde jeg et par måneder hvor jeg kunne sitte og skrive, og da var jeg kommet langt. Så jeg synes bare det ble bedre og bedre. Så da trodde du, ja, ikke sant, det ble bedre og bedre, og så trodde du at du var rett og slett sånn hårkokt krimforfatter, og så sendte du det til Gyldendal. Ja, jeg må innrømme at jeg var innom et annet forlag før. Vi bør ikke nevne navnet på det forlaget, men det var et stort forlag det også. Men der kjente jeg noen, faktisk. Så de var ikke veldig negative, men ikke veldig positive heller. Så de snakket vel pent til meg, tenker jeg. Så da havnet jeg på Gyldendal via noen... som noen jeg hadde utgitt en annen bok på et selskap som Gyldendal den gang eide, som forsvant. Så, ja, så var det Morten da, som dukket opp. Og hva var Mortens reaksjon på det her? Det var... ja, han sa sikkert kom med en sminket historie, men jeg kan jo si det sånn som virkelig var. Nei, altså, det var jo... Det var håp der, for å si det sånn. Men det var det med... Showing, not telling, det lærte jeg. Det var det første jeg lærte. Det andre jeg lærte var at det nytter ikke å fortelle alt som du har inne i hodet ditt samtidig. Det var jo vanskelig, selvfølgelig. Men også var det det med To Kill Some Darlings, da. Og det var jo aller verste, nesten. Men jeg trodde jo jeg kunne skrive. Jeg var jo i et yrke hvor jeg hadde skrevet mye rart, og det var ingen som kritiserte det, egentlig. Så det var en ny opplevelse, for å si det sånn. Så jeg måtte begynne fra begynnelsen av igjen. Det var omtrent som å begynne med alfabetet, altså. Mm. Måtte du kaste det du hadde skrevet og starte på nytt? Nei, altså det sier jo mange forfattere at de kaster alt sammen og begynner på nytt, men det er bare ljug, altså. De gjør ikke det. Nei, jeg tok vare på det. Ja. Så begynte jeg på nytt igjen og på nytt. Ja. Hva tenker du at du burde ha visst den gangen da du startet i forhold til det der å skrive... En ting er å skrive, men å skrive krim, det er jo også en egen sjanger. Nei, jeg burde ikke ha visst noe som helst, tror jeg. Det er det beste. Hvis man vet for mye, så gjør man jo ingenting. Ja. Så, men hvis du var det viktigste en krimforfatter må kunne, hva synes du? Altså, det hender jo at jeg blir spurt om det når jeg har av og til holdt noen sånne skrivekurs. Mm. Og da pleier jeg å si at for det første så må du må kunne alfabetet sånn noenlunde. Kunne skrive litt. Det kan jo de fleste. Og så må du være besatt. Og så må du være litt gal, og så må du være i stand til å ta kritikk, for det kommer du til å få. Mm. Hvis du greier å oppfylle de kravene der, så kan det hende at det kommer noe ut av det. Mm. Det er ikke så lett, altså. Nei. Men jeg hadde jo en slags idé, eller jeg hadde en idé den gangen, at jeg ville forholde meg til altså den hardkokte sjangeren, da, for å si det sånn. Det er jo en klisjé, men dere vet vel omtrent hva det innebærer. Samtidig som fortellingene skulle handle om ting som opptok meg, altså virkelige, mer eller mindre virkelige forbrytelser, eller mer eller mindre virkelig urettferdighet. Sånn begynte jeg, for jeg var jo sosiolog den gangen også. Og sånn har det fortsatt. Det har bare blitt verre og verre. Hvordan var det i begynnelsen å ta denne kritikken? Husker du det? Jeg var på følelsen av at det... Altså, jeg vet jo ikke hvordan Jan hadde det inni seg, men utenpå tok han det pent. Han var konstruktiv og lyttende og velvillig, og så var det jo noen ting i det første manuset som jeg likte veldig godt også, selv om det nok var preget av at du ville ha ut alt du tenkte på en gang i hver setning. Sånn i starten, så var det jo liksom... Det var vanskelig å ikke falle for Sven Foyen. Han var en karakter som ikke lignet... Altså, han lignet akkurat så mye på en sånn kriminell karakter som han skal gjøre, og samtidig så hadde han sine egne vrier. Så husker jeg godt at jeg likte den tematikken som gikk på hva om noen
egentlig helt lovlydige mennesker plutselig befinner seg midt i å ha begått en forbrytelse. Altså det etiske dilemma du tar opp der, det husker jeg at jeg synes var, altså det var en vri som jeg ikke hadde sett i noe krimmanus jeg hadde lest til da. Ja, ja, fordi dette resulterte jo da i gyllene tider, eller ja, her. Ja. Alle de der arkene du skrev, som du skriblet over og skrev på nytt og på nytt og på nytt, ja. Det ble den boken. Det ble den boken der, ja. Og der starter det starter jo da med at Sven Foyn finner den 15 år gamle overklassejenta Cecilie død av en overdose. Og han er jo en snushane, egentlig av dimensjoner, han her. Og han kjører da, en, tenker jeg, egentlig en litt for i øynefallende bil til å drive og snike på narko-knarke, altså sånne skumle karer. En Jaguar fra 1962. Og så har han altså dette lille alkoholgreiene, altså at han vil gjerne drikke konjak, sånn der. Og så er det en ting til fra den første boka som jeg tenkte, jøye meg, hvor ble det av? Fordi at han stammer. Og det forklarer han selv med navnet sitt. Fordi at han ble oppkalt etter den store Tønsbergs store sønn, altså Sven Foyn, valfangstmannen. Og at han på grunn av det navnet da ble mobba. Og det var derfor at han begynte å stamme. Det var det. Men den stammingen, hvor ble den av? Nei, altså, han har vært på kurs, antagelig. Ja. Men, og har blitt behandlet av psykolog, uten at jeg har tatt med det. Men det kan man jo tenke seg til. Nei, altså, det var en grunn til at jeg brukte stammingen, fordi for meg så var det en illustrasjon på at denne Foyn-figuren ikke alltid hadde kontroll over situasjonen. Og for de som har noen gang har stammet, eller kjenner noen som har stammet, så vet dere sikkert at det å stamme, det er som at noen river gullteppet under beina dine, altså, for du mister kontrollen på situasjonen. Og det prøvde jeg å illustrere, så det var litt gjennomtenkt faktisk. At hvis dere har lest noen av disse bøkene, så vil dere jo se at Foyn har jo ikke alltid kontroll over situasjonen. Og det er noen andre som overtar, som oftest er jo kvinner. Det er for øvrig da sånn som det er i virkeligheten, bare så dere er klar over det, de som ikke vet det. Sånn sett så er det veldig realistisk. Ja. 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 Så han er jo da en litt sånn annen type krimhelt da, egentlig. Og du har jo nå sagt, og det har vi snakket litt om før, men at du har vært inspirert av den TV-serien The Wire. Og det er jo da en ganske sosialrealistisk gangsterserie fra Baltimore. Der man ser livet fra forbryternes side. Men det er en ting, og det er at den serien først kom i 2002. Så du var forut for den. Det var noe... Du var før dem, altså. Jeg var før dem. Mm. Riktig nok så hadde jeg lest noe av de som da både var med på Love the Wire, og som inspirerte manusforfatterne, og som jeg også har truffet, en av dem i hvert fall. Slik at det er riktig at jeg var inspirert av den sjangeren. Mm. Men senere så ble jo The Wire, det ble TV-serien forever. Altså, det er ingenting som slår den noen gang. Og der for øvrig så er det kommet en oppfølging av den nå, med de samme folkene som har lavet den nye, og den finnes nå, ligger ute nå. Den heter noe sånt som heter We Own This City. Det er Baltimore fortsatt. Og det var altså en serie og bøkene foran og også etterpå som lærte meg mye om å fremstille kriminalitet på en litt annen måte enn det som var helt vanlig. Altså, det var liksom, det vanlige er at det er dem der ute, de stygge, de som har horn i panna eller syns på en eller annen måte, og så er det oss som er fredelige. Men det er en helt feilaktig oppfatning av virkeligheten. Det er den tynne linjen mellom de og oss, den er noen ganger helt usynlig, og vi kan lett ramle over den. Og det har vært, i hvert fall for meg, jeg har forsøkt å følge den sjangeren helt ut i hver eneste bok, i den grad jeg har greid det vet jeg jo ikke, men jeg har prøvd det i hvert fall. For du sier i et intervju med et ganske ferskt intervju med NTB, at du forsøker å fortelle disse historiene nedenifra og opp.
Ja. Og liksom, kan du utdype det litt mer? Ja da, det er et klassisk perspektiv, det fra noen sosiologer i hvert fall. At hvis du studerer virkeligheten nedenfra og oppover, så ser den litt annerledes ut enn hvis du ser den omfra og nedover. Og nå mener jeg ikke akkurat geografisk og fysisk, men hvis du befinner deg blant de som er nederst, og det er noen som er nederst, nederst ved bordet, eller under bordet, og så er det noen som er over. Og da ser virkeligheten veldig forskjellig ut, rett og slett, fordi man har helt andre perspektiv, forstår virkeligheten på en helt annen måte. Og det har jeg da forsøkt å koble inn i disse bøkene. Ja. Og det gjør det jo også, som Morten sa, som du likte også i første runde, nettopp det der med de vanlige folka, eller de som da faktisk hadde vært ganske langt ut på venstresiden på 70-tallet, ja, plutselig havner opp i noe som ikke, ja, ikke er helt bra. Det er jo riktig det. Mm. Altså for de som lurer på hvordan er med denne politimannen Wilhelm Mørk, som jo er et fata morgana, så han er jo konstruert, han er absolutt ikke realistisk. Men hvis det er noen som lurer på hvorfor han er så rik, hvorfor han har jo penger og ressurser bestandig, så må dere lese bok nummer 1, for der er en oppklaring. Jeg sier ikke mer. Han er jo en luring, eller det der er et forhold som utvikler seg. Det er veldig, egentlig så burde man lese fra bok nummer 1, så skjønner man litt hvorfor ting blir som det blir etter hvert. Men ok, altså 1996, det er ganske lenge siden. Og denne boken her er, Gyllene tider, er spekket med altså telefonkiosker, skrivemaskiner, pensjonister som kjøper hermetisk champignon på danskebåttur. Ja, det gjør de. Noen gjør det fortsatt. Sikkert. EDB. Og det er fremmedarbeidere, altså, og det er røyking i drosjer. Og det er ikke minst et forfallent og veldig skummelt Grünerløkka. Og med Akerselva som en sånn skitten, forurenset stripe. Yes, ja, og Tønsberg er kanskje litt ironisk da, men litt kardemommeby. Ja, det er det jo fortsatt. Ja. Og da tenker jeg liksom, det er så mye som har skjedd siden den første boka. Altså, og hvordan har tiden også endret da, vår venn Sven Foyn? Ja, det lurer jeg også på. Altså, det er jo slik at fortellingene endrer seg over så lang tid, fordi karakterene, de som er representert, det er jo flere her, de vil jo naturligvis gå gjennom en slags forandring, de også, i takt med forfatteren, hadde jeg sagt. Så, og tiden rundt, og omgivelsene rundt, og de faktiske forhold, slik at hvis det hadde vært helt likt fra 1996 til 2022, det jeg skrev, så ville det antagelig vært litt mistilpasset, for å si det forsiktig. Så jeg har vel greid å følge med på et vis uten at jeg akkurat har planlagt det. Mm. Men det er jo riktig at det er store forskjeller her, og når du nevner de tingene med telefonkiosker og jeg kan ikke engang huske det. Han springer rundt fra det ene telefonkiosken til den andre. Avtaler møte med noen oppe på Slottsfjellet, og så oser han ned det og ringer i telefonkiosken. Ja, for de som er glad i historie, så må det være deilig å lese sånt. Ja, det er veldig gøy. Kan jeg skyte inn et spørsmål til han? Husker du om du leverte manus på papir, eller hadde vi fått oss PC den gangen? Nei, vet du hva? Jeg tror jeg leverte det på papir. Ja, det tror jeg også. Men jeg hadde PC eller Mac. Vi har skrevet på PC og printet ut, men vi hadde jo ikke noe e-post eller noe sånt. Jeg tror det er derfor jeg husker det telefonnummeret så godt også, fordi at vi ikke hadde den e-postkommunikasjonen med hverandre. Jeg leverte det faktisk fysisk, ja, men jeg hadde altså en Mac. Jeg hadde Mac'er i massevis, fra de var kjempesvære til de ble mindre og mindre. Men det var jo ikke så mye e-post da. Det var ikke det. Nei, jeg husker man lagret ting på disketter og sendte de i posten. Ja, det er riktig det. Sånn, det er veldig rart nå, for man har glemt det. Ja, det er rart å bli minnet om, altså. Det må være lenge siden det der. Men hvis du skulle ha skapt han, altså Sven Foyn, da var jo sånn tidlig i 40-årene. Altså, hvis du skulle ha skapt denne 40-åringen da, nå, ville han da ha kjørt en så gammel bil og drukket konjakk, tror du? Ja, det tror jeg. Absolutt. Tror du det? Ja. Det er, du skjønner at dette er altså en Jaguar Mark II fra 62. Ja. Det er ikke en bil. Nei. Det er et ikon. Det, jeg vet det. Har du kjørt en sånn? Ja, det har jeg gjort. Ja da.
Jeg har hatt kontakter med Jaguarklubben, absolutt. Jeg fikk en gang en telefon fra direktøren i Jaguar Norge, som ringte meg og lurte på om det var meg som skrev bøker og alt det der, og det var det jo. Og så sa han hadde en gledelig nyhet til meg. Jeg tenkte, endelig får jeg den Jaguaren. Nei, altså det jeg kunne få var et gratis medlemskap i Jaguarklubbens altså tidsskrift. Det var det. Det var ikke mer. Ble du skuffet? Jeg ble skuffet. Ja, jeg skjønte. Men jeg vurderte ikke å gå vekk fra Jaguar bare på grunn av det. Altså. Nei. Men hvordan tror du, fordi det er jo også en annen sånn, hva kan du si, politisk korrekthet nå, som ikke fantes i 96. Ja. Hvordan takler Sven Foyn det, tror du? For der også har du sett. Ja, det har jo skjedd veldig mye, men jeg tenker at denne figuren har nok opprettholdt sin oppfatning av hva som er viktig og hva som er mindre viktig. Altså, dette er jo en mann som er frenetisk opptatt av, nesten sykelig opptatt av rettferdighet, eller urettferdighet. Og det gjelder jo fortsatt, tenker jeg da. Sånn sett så er han jo blitt en person som er litt, på noen ganger litt mot strømmen, fordi det er så mange ting som skjer omkring som ikke er så lett å hverken å forstå eller å gjøre noe med. Mm. Så det er sikkert mer komplisert å være sånn forsvarer av rettferdigheten i dag enn det var for 25 år siden. Da var det liksom litt greier å si at det er bra, det er dårlig, det er opp og det er ned. Det er rødt og det er blått. Nå er det mye virvar her, men Foyn holder på så godt han kan. Mm. Han prøver å orientere seg i kaoset, kanskje? Jeg tror det er noe med meg og Foyn som henger sammen der, tror jeg. Mm. Ja. Lurer på om det har noe med meg å gjøre. Har noe med deg å gjøre. Er Foyn litt deg? Du vet, det spørsmålet kommer jo alle som... Jeg vet alle det. Kommer. Og da sier jo alle, nei, nei, det er ikke det. Nei, men det er det. Ja. Jeg får være ærlig for en gang skyld. Ja. Men Foyn, han har jo ikke... Han blir jo ikke eldre sånn som... Som alle andre blir, på en måte. Som meg, han har blitt litt eldre. På disse årene har han vel liksom, jo, kanskje opp i 55 eller noe sånt. Nei. Hvor gammel er han nå da? Han er ikke fylt 50 enda. Okay, det kan jeg forklare. Kan jeg forklare. Ja, dette er en forklaring. Altså, i seriefortellinger av denne typen så er det slik at det tar omtrent 3 år å bli et år eldre. Det er flere som har påvist det faktisk. Jeg har lest en artikkel om det en gang, så jeg føler meg at det var veldig god vitenskap. Nei, slik at når det har gått 7 år, så er han bare blitt 1 år eldre. Ja. Nei, unnskyld, når det har gått 3 år, så er han bare blitt 1 år eldre. Ja. Og det medfører at han da ikke har nådd 50-årsgrensen enda. Ja. Og at bikkja hans... Ja, for bikkja. Ja, og datteren, men datteren er blitt voksen. Ja, men ikke så voksen som hun kunne ha blitt på 25 år. Nei, da hadde jo blitt barnebarn og det som var. Nei, altså både Hulda og Foyn har da langsomt blitt litt eldre, men veldig langsomt. Mm. Det er veldig kjekk ordning, kan jeg si dere. Hvis det er noen som lurer på det, så kan jeg si at det kan anbefales. Ja. Hvordan gjør han det, liksom? Ja. Nei, det er nok dessverre fiksjon, altså. Jeg beklager. Og så har vi altså et lite univers, jeg kan si det da, det er jo sånn klisjé å si, men det er veldig mange andre mennesker med i denne boka, altså en del faste karakterer, som når man leser bøkene også blir ganske glad i, og det er noen hunder. Altså det er mørkt da, som er litt sånn dubiøs, han er ganske skummel egentlig i den første boka. Det er ekkel fyr, du vet ikke helt hvor du har den igjen. Og så etter hvert blir de venner. Mm. Ja, riktig det. Ja. Nei, altså, denne mørkfiguren kommer fra to grunner til at han har hentet inn, og at jeg har konstruert denne mannen. Det ene grunnen er at jeg trengte en politimann som kunne gi informasjon fra politiet, fordi det å være liksom privat etterforsker som advokat i en liten filleby, det er jo helt umulig egentlig. Du må ha informasjon fra politiet. Og dermed så trengte jeg en slik person. Det er den ene grunnen. Den andre grunnen er at jeg trengte en person som var den gode hjelper, den gode venn, den hemmelige venn, Schubert. En metaperson, en fantasiperson som befinner seg ute i universitetet eller annet sted, som hentes inn når man har bruk for den. Og jeg har jo innrømt overfor Ragnar Hovland, jeg har tilstått, jeg har sagt at jeg har stjålet Dr. Munch fra han. For de som har lest Ragnar Hovland, så vet dere at han har operert med en figur som heter Dr. Munch, og som er veldig lik Wilhelm Mørk. Ja, akkurat.
Og jeg ble, fikk tillatelse, tilgivelse da, for å si det sånn. Det var ikke tillatelse, for det var, jeg spurte ikke først. Men denne, nei, denne mørkfiguren har jeg hatt stor glede av, fordi at jeg vet ikke riktig hva jeg skal bruke han til når jeg begynner å skrive. Altså, det er ikke planlagt i det hele tatt. Jeg bare henter han inn når det passer sånn, og så kan han finne på hva som helst. Egentlig hva som helst. Akkurat som doktor Munch. Så han har vært nyttig, og er det fortsatt. Ja, ja. Ja, han var veldig nyttig i første bok, på mange måter. Veldig nyttig da, ja. Men han har vært nyttig ellers også. Og dessuten så synes jeg er litt morsomt, fordi det er en sånn fantasifigur som man kan bruke til hva som helst, og gjøre hva som helst med. Så er han jo en flott fyr da, selvfølgelig. Han har jo han liksom, han har penger, han har prestisje, han har alt han trenger. Og han hadde vel vært omtrent 3 timer i politiet, tenker jeg. Sånn i virkeligheten. Men det er jo faktisk en politimann i Sandefjord. Jeg fikk høre det fra en annen politimann faktisk, som fortalte meg det, at denne figuren du beskriver, altså Mørk, Wilhelm Mørk, han er jo, modellen er jo i Sandefjord. Han er, det er en politimann også som må være Mørk. Så jeg tenkte, er det mulig? Hvor lenge har han tenkt å være der liksom? Han lurte faktisk på om jeg hadde tatt figuren, men det hadde jeg jo ikke. Jeg hadde bare funnet på den. Yes. Ja. Og så er det altså da forholdet til Alice, eller Alice. Er det Alice eller Alice? Det er Alice. Alice. Alice in Wonderland. Alice in Wonderland, ja. Og det er litt Wonderland. Ja, det er det. Og som Morten sa, så er det noe sånn Liz Taylor og Richard Burton-aktig over det forholdet, for det er så av og på. Ja, det var en god parallell. Ja. Det blir litt spenstig. Og så er det det også som jeg har påpekt tidligere, da, at hun er jo gift. Sånn at det er litt, det er han som på en måte er den som liksom må finne seg i det. Ofte så er det jo kvinner som nei, men det er som jeg har sagt. Ja, men sånn er det i mine fortellinger, virkelighetsfortellingene. Det er kvinnene som bestemmer. Slik at det er ikke noe, det er bare sånn det er det. Så sånn sett så har det vært nok så bevisst. Men at hun er gift, ja det stemmer, men det har vært litt til og fra da, og det går jo ganske dårlig etter hvert, kan vi si det sånn, uten at jeg vil... Uten at vi skal gå, for vi skal ikke røpe noe særlig fra den nye boken da, har vi bestemt. Nei, når jeg sa det går ganske dårlig, det kan bety litt av hvert, altså, så kan dere lure på det. Men, en av de aller mest sentrale, også en person som... I universitet man blir egentlig rett og slett ganske glad i, fordi at han er så fargerik og så annerledes, og man ser han veldig levende for seg, og det er jo selvfølgelig overrettssakfører Salvesen. Og han har vi også truffet her tidligere. Han kom inn dundrende inn her på en lansering. Han har vært her før, ja. Ja. Ja, ja. Og i den første boka, så det første han sier er i boka da, han har sikkert sagt noe til Foyn før, men i boka så sier han, husk hva jeg sa Foyn, og så er det sånn, og så har jeg strøkt over noe, han fikk sin velfortjente straff, det får de alle sammen, det er det første han sier. Ja vel. Og i den siste boken din, aller siste melding fra Salvesen, det er ikke noe han sier, men det kommer som en SMS, fordi at han har jo tatt seg sammen, og han har fått seg mobiltelefon, så han har begynt seg en SMS. Store utfordringer. Vi må møtes nå, Salvesen. Mm. Ja, det er sant. Og så går det ikke så innmari bra. Det går ikke så bra. Det kan vi røpe. Nei. Men, hvem er Salvesen? For det er jo en historie der. Ja, der er en veldig interessant historie. Ja. Altså, som sagt, som jeg har sagt før, de fleste forfattere ljuger jo hele tiden, og det er fiksjonsfigurer i massevis. Men Christian Salvesen, D-A-Y, han er virkelig. Denne mannen levde i Tønsberg. Han var høyesterettsadvokat, eller overrettssakfører, som det heter. Og han døde ikke før i rundt 2000, og jeg trofte han. Han levde et liv som ligner ganske mye på det livet som jeg har beskrevet gjennom Salvesen, Christian Salvesen. Han falt fra de absolute topper i småbyen, og eide store deler av byen, eiendomsbesitter også, familien hans, til han havnet ned på gata og ble uteligger sammen med de som var aller nederst ved bordet. Og det var han i ganske mange år, til han ble plukket opp av, og tatt vare på av den gamle kommunistgruppa i det som het, under krigen het Saborg,
som var kommunistenes sabotasjeorganisasjon, som da plukket han opp, for der hadde han nemlig vært med i en del spektakulære aksjoner under krigen. Og så tok de vare på han, og dette var jo da langt inn på, ja, det var, må ha vært på 70-tallet, da de begynte å ta vare på han, og han kom seg på beina igjen. Og så levde han resten av livet sitt i en liten hybel i nærheten av, midt i byen her, borte ved Fjæringen, hvor jeg bodde etter hvert på 80-tallet. Og jeg har truffet han. Han så omtrent sånn ut som jeg har beskrevet han. Altså, det er synd jeg ikke har noen bilder av mannen, men jeg har jo konstruert han, og han heter jo ikke Salvesen, altså. Bare så dere vet det. Men han pleide å komme gjennom gaten i Hertug Guttorms gate, som det het. Der satt det ofte litt eldre damer, satt ut på trappa der, drakk kaffe, og da kom han forbi der. Hver dag gikk han forbi, kledd vanligvis i en litt sliten blådress. Og han hadde alltid enten sløyfe eller silkeskjerf i halsen, og gjerne en hatt. Og når han kom gjennom gaten, så stoppet han opp for disse kvinnene som satt der, og så pleide han å ta seg hatten, og så sa han, god morgen, frue, så vakker de er i dag. Kona mi, som etter hvert, til å begynne med, ble litt skeptisk, for hun trodde han var helt gæren. Men etter hvert så ble man jo kjent med han, og han ble en sånn, ja, en slags byoriginal i det strøket. Og det, han kjørte også bil, faktisk. Han hadde en gammel Moskvitsj som han hadde fått av disse kommunistene, som hadde et bilverksted der oppe. Da kom dundrene gjennom gata, eller ikke dundrene, hoppende, vil jeg si, for han var stort sett ikke helt edru. Så bilen hoppet gjennom, og så, han kjørte ikke på noen, det var han ikke, men vi så når han kom, så det var bare å holde seg unna. Og så bak i den bilen i det der brettet bak baksetet der, som er oppe i vinduet, så lå det tennisrekkerter. Han spilte nemlig tennis. Han spilte tennis. Han var visst nok ganske god. Grunnen til at jeg ble kjent med denne mannen, eller hans liv, var en god venn av meg som var historiker, som skrev historien om Vestfold i krig på 80- og 90-tallet, og han intervjuet jo denne mannen mange ganger, og jeg har hørt på noen av teipene. Han hadde 7-8 timer med teip med fortellinger. Så det var jo på, altså før jeg begynte å skrive, på slutten av 80-tallet. Så da brukte jeg figuren. Og så jeg fortalte han det, jeg fortalte det aldri. Men han var modellen. Og så døde han etter noen år. Kjente du denne historien her? Nei, den kjente jeg ikke. Du trodde ikke på det du heller, tenker jeg, men det er sant det jeg sier, altså. Det er sant. Ja. Som jeg sa, så det går jo ikke så bra med han da, fordi, altså, det er jo, det skjer jo på side 2 i boken, han dør jo. Og det, så mye kan vi jo røpe fra bok 1. Og det er jo trist når man har sånne karakterer som er blitt så levende og som man liker så godt når man leser, er inne i en sånn bokverden. Har du fått reaksjoner på det? Ja, det har jeg fått. Senest i dag fikk jeg en mail, en sms fra en leser som lurte på hva jeg skulle gjøre nå, som Salvesen da tydeligvis var gått ut av tiden. Men nå er det jo slik da at all things must pass. Det skjer forandringer. Man kan ikke skrive det samme hele tiden. Det kan gjøres på andre måter. Man kan finne nye figurer, hva som helst, egentlig. Faren for å gjenta seg selv er betydelig når man skriver 20 bøker i samme serie. Det kan jeg fortelle dere. Ja, er det lett å... Ikke les alt sammen, vennligst. Er det lett å gå litt, altså du går litt i surr, altså hva som har skjedd? Nei, ja, ikke surr, men du kan gjenta ting som har vært vellykket en gang, altså en gang til. Altså jeg har vært utsatt for det en gang, det var en velvillig bibliotekar, vil jeg si, som jeg var på et sånn kulturarrangement i en kommune utenfor Oslo, nord for Oslo. Og der hadde hun, bibliotekaren som skulle intervjue meg, hun hadde da gjort en veldig grundig jobb, for når jeg kom opp til bordet vi satt der sånn, så var det en stabel med bøker. Den gangen hadde jeg vel skrevet rundt 10, tror jeg. 10-12, kanskje. Og fra hver bok så stakk det ut masse gule lapper. Da ble jeg engstelig. Og det ble ikke bedre da plutselig kom en Sankt Bernhardshund inn på scenen. Og altså det hele tatt så skjønte jeg at her var gjort veldig grunnig arbeid, og så leste hun etter hvert da, så leste hun opp, tok fra en bok og så tok opp fra en lapp da selvfølgelig, og så leste hun
to setninger, tror jeg det var. Det var ikke så veldig lange. Og så spurte meg, har du skrevet det? Ja, sa jeg, det jo min bok. Ja, og det synes jeg var, jeg var veldig fornøyd med den. Det var en fin setning, sa jeg. Det var en godt formulering. Og så tok hun opp en bok til, og så leste hun en gang til. Temmelig nøyaktig det samme. Har du lest, har du skrevet det? Ja, jeg måtte innrømme det. Ja vel. Så, ja, fortsatt, jeg gikk bare videre, altså, men jeg tenkte at vel, det er vel en lite varsku. Da. Ja. Er du sånn når du skriver at du har et sånt kart og masse lapper og liksom, så skal det skje, og så skal det skje, og så du har et sånt system over alle karakterene og hva, hvordan dette skal bli, eller setter du deg ned med en litt vag idé, og så, som du sa, at mørk dukker plutselig opp? Ja, altså jeg har prøvd alle metoder, og det er ingen av dem som fungerer egentlig. Altså, jeg har prøvd den metoden der med, og jeg hadde faktisk på den leiligheten som jeg brukte da, det var for øvrig på grunnlokka, hvor jeg tapeserte veggene med papir, svære sånne ruller, jeg kjøpte sånne ruller, og så limte det opp, og så skrev jeg da, lavde sånn system, veldig fint system. Ja. Det måtte jeg slutte med, fordi det ble veldig dyre papirutgifter, for jeg måtte hele tiden rive det ned og begynne på nytt igjen. Så da alt forandret seg hele tiden, og så ble det merket på veggen bak papiret, så det var veldig, nei, det var ikke noe særlig. Så jeg gikk over til gule lapper da, og da fant jeg ut at jeg kunne bruke gule lapper, men ikke bare gule lapper, jeg kunne bruke lapper med forskjellig farve, og så kunne de symbolisere forskjellige ting, bad guys, good guys, hva vet jeg, og jeg lavde systemer av det, og det så veldig fint ut, men det fungerte jo ikke det helt tatt. Ble bare syr? Ble bare sur. Ja. Og jeg mistet kontrollen helt på det. Jeg husket ikke hva det var. Og dessuten så var det kjedelig, synes jeg. Så det var nummeret etterpå hadde jo vært at jeg hadde brukt et datasystem, da. Altså gjort det virkelig gjennomført. Men det gjorde jeg ikke. Da hoppet jeg av. Og så begynte jeg på en helt annen måte. Og da har jeg lavet meg en ramme. Jeg velger jo alltid et tema, selvfølgelig. Det må jeg gjøre. Hva skal jeg skrive om? Og så laver jeg en ramme rundt det, og så skriver jeg derfra. Så jeg er nok litt rotete. Må nok innrømme det. Men det er litt mer morsomt, egentlig. Ja, du har sånne typer som Jørn Lier Horst, som bruker Excel-ark. Han bruker Excel, ja. Ja, så, når han lager bøkene sine. Ja, jeg har sagt det til Jørn, ja. Jeg skjønner ikke hvorfor han holder på med det. Nei. Jeg synes jeg ser deg med de der lappene i forskjellige farver. Ja, så bare vil. Det ble bare kaos. Ja da. Ja. Altså, anmelderne, de liker jo denne boken veldig godt. De har jo trillet femmer på terningen, og så berømmer de deg spesielt for humoren. Ja, altså det er faktisk, jeg synes det er interessant å for så vidt, akkurat det liker jeg jo, fordi altså i tillegg til at jeg ønsker å skrive realistiske fortellinger, hvor jeg bruker virkeligheten og veldig tett noen ganger, så har jeg vel også fått den ideen at nok så mange krimbøker som jeg har lest, både i norske og utenlandske, særlig, men jeg vil særlig si norske, det er veldig lite humor der. De er så dystre liksom. Altså, det er jo triste saker når hodene ruller hele tiden og blod renner, og det er ikke måte på hvor fæle ting er. Men altså, det også har litt sånn sarkastisk, ironisk, kanskje til og med selvironisk blikk på det som foregår, det kan være, synes jeg, nyttig og morsomt og interessant for leserne også. Og jeg har noen sånne amerikanske forfattere som jeg har forholdt meg til her. Altså særlig Carl Hiaasen, da, Hiaasen, som jo er av norsk avstamming, som har skrevet en hel serie bøker som er en slags krim, hvor han tar det helt ut, altså. Mye lenger enn jeg har vært i stand til, men der har jeg lært mye, faktisk. Så humor må det være der. Ja. Og det har det jo vært også fra første bok. Altså at han er veldig tydelig og er veldig selvironisk, og har jo sånne kommentarer til seg selv, og til verden rundt seg. Ja. Men det er jo viktig å ikke gå alt for mye inn i handlingen her, men kan du si noe om tematikken i den nye boken? Ja da. For her igjen så er det jo brennaktuelle saker du skriver om. Ja, det kan jeg jo gjøre. Altså jeg begynte med tematikken var ekstremisme. Egentlig da særlig høyere ekstremisme. Nå har du jo hatt anledning til å følge med i mediene de siste ukene, med Sian og den nordiske motstandsbevegelsen, som ikke har stått så mye om, da, men allikevel som er veldig, mye farligere egentlig.
Altså, det begynte jeg med, og jeg har lest meg ganske bra opp på noen litteratur og forskning på feltet. Det et par norske forfattere, spesielt en, Klungtveit, som han heter, som har holdt på med dette i 10 år, og han har skrevet veldig interessante ting om det, og kjenner miljøene ganske godt. Så jeg hadde tenkt at jeg skulle bruke den motstandsbevegelsen, og si han særlig motstandsbevegelsen i Sverige som utgangspunkt, fordi det er mange nordmenn som har flyttet over til Sverige, inn i Dalarna, i et par småbyer der, hvor de har slått seg ned og regjerer nesten byen. Altså. Det er skikkelig skummelt, egentlig. Og så har de forbindelser videre til miljøer i Tyskland, som er nesten enda farligere, og videre også til Storbritannia. Men i fjor, altså i 2021, så var store deler av året stengt for meg gjennom pandemien, så jeg kom ikke dit hvor jeg skulle, så jeg måtte snu litt på det. Og dermed så ble veldig store deler av fortellingen foregikk jo her i dette distriktet, da. Rett og slett av praktiske grunner, så jeg tok det med meg inn her. Men du vet, så er det jo det at hvis du skal skrive en krimroman om hvor da ekstremisme er en del av fortellingen, en viktig del av fortellingen, så er det liksom, det blir på en måte litt slappt å la, altså skal det være et drap kanskje, og så skal man lure på hvem som har gjort det. Jo, det er ekstremistene, det er høyere ekstremistene for eksempel. Kan kanskje, ja, det er liksom litt for politisk korrekt på en måte, og nok så selvfølgelig. Så kan man la det være noen på den andre siden, og venstre ekstremister som har gjort det. Det er for så vidt litt mindre politisk korrekt, men litt mindre sannsynlig, rett og slett, for de pleier ikke å ta livet av folk. Så kan det selvfølgelig være muslimer som har gjort det, som vi vet jo at det er muslimske terrororganisasjoner, finnes jo også i Norge, antagelig. Det er også politisk korrekt eller politisk ukorrekt, kommer han på hvordan man ser det, men det er ikke sånn som jeg hadde spesielt god lyst til å gjøre det heller. Å lave noen dæmoner ut av noen muslimer, forvirrede muslimer som herjer rundt i Norge, og vi har jo ikke sett så mange av dem, men de har vært i andre land. Og dermed så ble jeg sittende litt med et litt problem. For hvem er det egentlig som står bak dette her? Hva er den ekstremismen? Er det den som har medført at Salvesen ble drept? For han involverte seg i ekstremistiske miljøer. Ja, det er kanskje det, men jeg, i virkeligheten så har jeg skrevet to historier her. Det er en historie om det som jeg nå har forklart, og så er det en annen historie som har med Salvesen å gjøre. Og så er det spørsmålet om hva som er årsaken. Det kan jeg jo ikke si mer om, men det går. Da må dere lese. Ja, det må man stort sett lese. Må jo det, stort sett. Mm. Men dette området er jo også et område du selv har forsket litt på tidlig. Ja, nei, jeg har faktisk gjort det. Det er ikke nok lenge siden, men vi lette etter høyere ekstremister, nynazister i Vestfold, og fant frem til en gruppe som vi har også intervjuet, hvert fall noen av dem, og prøvde å finne ut hvem de var, og hvor de kom fra, og hvorfor de var der. Altså, det var på mange måter marginaliserte folk som hadde et dårlig liv, egentlig, synes jeg nok, ungdom som ble trukket inn fordi de var mobbeoffere og ikke fant seg til rette i sitt miljø, og kanskje også hadde en dårlig barndom, dårlig oppvekst. Så det var liksom mange ting det var mulig å forstå. Jeg tror ikke vi fant mer enn 3 personer som opplagt var ideologisk forankret i nazismen. Det var det, og en av dem var jo en gammel nazist fra 2. verdenskrig. Men de har jo dødd ut etter hvert, så har den blitt supplert av noen andre da, men nå har jeg ikke fulgt med her i Vestfold de siste 20 årene, så jeg vet ikke akkurat hva som skjer her nå. Det finnes jo selvfølgelig. Mm. Det finnes overalt. Mm. Ja. Det gjør det. Mm. Nei, men må leses. Mm. Ja, det må jo ikke, men det er en fordel da, for forfatter og forlag også. Mm. Du har en trofast fanskare, det kan man jo trygt si. Og du får en del mail. Og en av de som liker bøkene dine veldig godt sendte deg nylig en veldig hyggelig mail. Som jeg har lyst til å lese et litt utdrag fra. Ja, det var jo, altså når jeg ga deg den, så var det jo ikke bare fordi at den var hyggelig. Jeg får jo den er morsom også. Den er morsom. Ja. Faktisk veldig morsom. Ja. Takk for fantastiske bøker og opplevelser. Jeg har nå lest hele serien 5 ganger de siste 2 årene. Og hver gang jeg lukker den siste boken, så blir jeg sittende igjen med en slags sorgfølelse i flere dager.
Det er som å miste familien sin på en måte, da. Sprøtt. Ja. Når du, slik du formidler Foynes tanker, følelser og holdninger samt humor og ironi, det går rett i hjerterot, da. Det er som om vi skulle ha vokst opp sammen. Alle de fantastiske samtalene med Mørk og Salvesen. Jeg må rett og slett kjøpe alle bøkene. Men de ansatte på Grimstad bibliotek, de begynner å se rart på meg. Vi har andre bøker også. De har ikke den dialekten, da. Jeg har googlet og googlet, men jeg klarer ikke å finne en bokhandler som har alle bøkene innbundet. Kjære Tom, jeg vet at du er her et sted. Vi har en overraskelse til deg. Du må komme hit. Mikael. Ja, her har vi mannen. Men jeg føler jo at det er i boka. Det var... Ja, hei. Så fantastisk hyggelig å sende en sånn mail. Ja, så hyggelig. Det var et behov vi hadde. Ja. Har du rukket å lese den siste? Du har lest den 5 ganger. Nei, du har ikke lest den. Nei. Men hvis du snur deg nå, så er det noe til deg der. Å, hei sant. Ja. Ja, her er det en kasse med bøker. Hele serien. What? Whatever. Nei, det er ikke noen regning. Det er til og med lagt på den boka som jeg har skrevet som ikke er i Foynes-serien. Den er med også. Ja. Det har lurt litt på. Det har lurt litt på meskulle. Og med nå heite hule. Bare fordi jeg sendte en mail? Det er ikke bare det. For jeg skal sende flere mailer, altså. Det er helt sikkert. Altså, det var ikke flere. Så... Veldig hyggelig at dere kunne komme hit også, at dere tok turen. Ja, ja. Jeg angrer jo ikke på dette nå. Nei. Nå er han i gang på 6. omgang. Ja, så bra. Det er jo jeg som bestemte dette. Jeg er jo mann, så. Ja, nettopp. Altså, din kone er informert om dette her, men ikke du. Nei, jeg er ikke det, men hun sa det var noe, hun fikk ikke lov. Så hva dere to hadde på gang, du vet, jeg tenkte jo mitt. Nei, jeg gjorde ikke det. Ja, ja. Vær så god, det er bare å forsyne seg. Ta det med deg. Det er dessverre ikke bare hardback, fordi at det er en del jeg ikke har, men det er komplett samling med hilsninger. Å, dæven, du har skrevet inn i dem. Jeg har skrevet alt sammen, faktisk. Jeg blir helt skjermen av det. Ja, du skjønner, når jeg står her nå, så føler jeg at det er Sven. For det er jo ikke, altså, det er jo Sven jeg er fan av. Ja, det er bra. Ja, nei, jeg tror ikke psykologene kan hjelpe deg, men... Jeg blir helt skjermen. Nå skal du ha bilder også. Ja, vi har bilder der. Kom opp her, så får vi få et bilde sammen. Skal jeg sitte på fangen? Nei. Du får ta og holde den siste boka. Ja. Der er den siste, ja, også. Å, kjempe! Ja. Du har kontakt med CNN, har du det? Ja. Er den oppi der? Ja, den er oppi der. Alt er oppi der. Ja, altså bare en liten advarsel til andre her. Det nytter ikke å sende sånne mailer til meg, og så... Ja, dette synes jeg er helt sprøtt. Nei, det er ikke sprøtt. Det er faktisk helt i tråd med Sven Foynes interesser. Sven Foyn ville gjort akkurat det samme. Det er jeg helt sikker på. Vet du noe? Tenkte jeg når jeg skrev dette. Ja, dette er ikke rappla ned på 2 minutter, altså. Nei, det skjønner jeg. Hva heter du det? Da er vi tilbake til Grimstad. Har jo noe å gjøre. Else, vi må hjem. Du må hjem og lese. Tusen takk. Bare hyggelig. Ja. Ja. Jeg tror vi begynner å nærme oss en... Har du noe mer du skulle spørre om? Altså, vi kan jo sitte her og snakke om dette universet. Kan du ikke spørre om jeg skal skrive mer? Det skal jeg selvfølgelig spørre deg om. Altså, det som er saken er jo
at du er nå en bok foran Gunnar Staalesen. Det er riktig. Og Varg Veum. Han er på 19, og du er på 20. Ja. Dere har en intern konkurranse her. Vi har det, altså ja. Han har truet med å skrive en til, altså det gjør han jo, og ja. Da tar han meg igjen, så da må jeg jo skrive en til. Ja, ja. Ikke sant? Sånn er det. Ja. Jeg må si det sånn at Gunnar Staalesen og jeg er blitt gode venner egentlig, og jeg har lært veldig mye av han, jeg setter stor pris på hans litteratur, og det, han skriver jo mye annet også, som dere sikkert vet. Så det er veldig hyggelig for meg å ha... og samarbeide litt med han av og til. Det har vi gjort flere ganger faktisk. Han har jo vært her med sin figur, rett og slett, en gang. Ja, ja, ja. Ja da. Han er med. Så, ja da. Og han er for øvrig, så er det jo slik at Gunnar har jo også hatt Morten som redaktør i mange, mange år. Ja. Så her er det noe som skjer. Du må ha gjort en god jobb. Ja. Ikke fått så mange klager. Nei, det er greit. Nei, vi tør ikke, rett og slett. Ja. Det er farlig. Du var kanskje ikke en sånn hårkokt krimforfatter da du startet. Men vil du si at du er det nå? Nei, jeg er vel egentlig blitt enda mindre hårkokt, tror jeg. Det er bløtkokt. Det er bløtkokt, ja. Det tror jeg er et riktig uttrykk. Jeg tror det. Det er noen barnbarn som har... har forbedret meg, tror jeg kan si. Ja. Ja. Altså når det er sånn seksåring som jeg, en av mine er jo seks år, en jente på seks år da, ja. Ebba, hun synes det er morsomt å se et bilde av meg i en avis for eksempel, eller se en bok som, hvor det er bildet av meg i boka, men lurer på hvorfor det er der. Mm. Hva gjør du her? Hun ser ikke noen grunn til det. Sånn er det. Ja, nei, men er det noen som har noen spørsmål? Jeg kan jo si det sånn før vi går over til det musikalske. Martine Bjong. Ja, en låt til. Har en låt til i ærme. Ja. Er hun det? Ja, ja. Hei! Ja, Martine. Du er klar? Du ja. Oi, sant. Her ramler tingene. Hva skal du spille? Ja, det er Cornelis Vreeswijk. Ja. Det er jo det, det er også i Sven Forns. Ja, ja, trasig av skor. Ja. Passer meget godt. Apropos det du sa med å være på grensen mellom, det er fort gjort å hamne på andre siden, ja. Eller begge sider, eller midt på. Ja, det er, du er Forns musiker, du. Det er helt sikkert. Du tar det som et kjempekompliment. Jeg liker å leve litt som han, jeg også. Jeg vet, jeg vet. Somliga går med trasiga skor. Säg vad beror det på? Gudfader som i himmelen bor, kanske vill ha det så. Gud Fader som i himmelen bor, blundar og sover søtt. Hvem bryr seg om et par trasiga skor, når man er gammal og trøtt? Hvem bryr seg om ner i din mørka grav.
sitte kvar dolt i min elsklingssår. Jeg er en tvivelaktig figur, duger ei mykje til. Bakom et hørn står døden på lur. Han tar meg nær han vil. Som liga går med trasiga skor tills de har slutat gå. Djävulen som i helvetet bor får sig en skratt om. Som liga går med trasiga skor tills de har slutat gå. Djävulen som i himmelen bor får sig ett gott skratt om. Ja, fint da. Takk skal du ha. Tusen takk. Ja, så er vi vel ferdig for denne gang. Da er det bare vente til neste år da. Dere kan gå hjem så lenge, altså. Du sitter her. Du bør ikke sitte. Kan du bare si, kan du si no, har du begynt på den neste boka? Ja da, det har jeg alltid. Kan du si noe om tematikken? Eller er du, vil du ikke det? Det handler om, hvis jeg får det til, så handler det om noe av det som jeg har vært veldig opptatt av de siste årene, nemlig justismord. For de finnes. Salvesen er tilbake. Han er spøkelse. Vi får se. Men Sven Foyn er tilbake. Det tror jeg vi kan regne med. Vi får se. Kjempefint. Takk for at dere kom. Takk skal du ha.